Yo, kjære godt folk, velkommen til en helt ny pakkeåpning her på kanalen. Vi har bra pakkeløk i år, det må jeg faktisk si. Det er ikke ofte jeg kan si det, men når jeg kan si det, så sier jeg det. I dag så tenker jeg egentlig å bare starte på en ganske svær pakkeåpning. Jeg vil bare åpne litt UCL-pakker nå til å begynne med. Og ja, jeg har jo også hatt noen Halloween-pakk som har vært rimelig spicy. Jeg pakket stadig inform gjennom denne kampanjen. Vi fikk en liten Mitrovic, det er helt ok. Gikk videre til å få en inform Vela, det er jo ekstremt ålreit. Selv om at han ikke går for en dritt, og at jeg også gjorde player for mannkortet hans, så det hadde egentlig ikke så mye å si. Men så kom det, vet du! Enda et Scream-kort! Ja da! Vi fikk ei lita Gero. Han går for sånn rundt 50 000, så... Ja, ikke så alt for mye. Men vi har allerede fått en Adama Traoré i Scream, og også en Bernhardt, så jeg klager ikke. Men nå har det kommet noen helt nye UCL-pack som vi skal åpne i dag. Det er dyre pakker, 83 rated lag som jeg må submitte. Der ryker de som jeg har spart opp. Ok, vi skal åpne første pakke her nå. Det går sakte. Jeg skal ikke... Ok, jeg skal ikke hype meg opp. Det er walkout, men det kan være mye. Argentina, greit. Vi får spiss. Kom igjen, Aguero. Altså, det er en Higuain, men det er ræv. Altså, han går sikkert for sånn 10k. Og han hadde ikke vært walkout om det ikke hadde vært UCL. Men det er et start. It's a beginning. Kan det gå nå? Den går opp sakte enda en gang. Nok en walkout. Jeg blir alltid litt sånn småhypa. Men når jeg får spansk, så blir jeg ikke så hypa. Se... Ja, ok, greit. Vi får en Saul. Ja, ok. Back-to-back walkouts. Det er ordentlig det, men igjen. Du trenger ikke flekse på meg, bro, for det der er ikke bra nok. Uansett, to walkouts, to pakker. Let's keep it going. Neste pakke, kom an. Ok, nok en gang sakte. Nok en gang walkout, kom an. Oi, Slovenia, tror jeg det der er midtstopp i Skriniar da. Ok, greit. Det her er faktisk vår første walkout som faktisk er walkout utenom det kortet her også. Så 86 rangert. Men, vi bumper opp ratinga, så vi holder i gåans. Ok, nå skal jeg lukke øynene mine. Jeg føler at vi er på walkout i hver eneste pakke, så det må vel skje i denne her også. Skal vi se, bam. Ja. Pull! Det er Lewandowski! Nei! Jeg hadde ikke blitt baitet, hadde jeg hatt åpne øynene der. Hei, Rodrigo ved siden av da. Ja, det er litt something at least. Ny spill her. Ikke walkout. Nå er vi inne på en dårlig rulle her. Fransk skulle du si, Martial, men det går jo ikke. PSG, da er det jo Kimpembe da, ja. Nei, nå må vi opp igjen til walkout-nivå. Vi startet så bra, og så bare... Kom an da. Ok, den der går opp sakte. Ok, endelig en walkout, endelig. Kom an. Brasil! Åh, det er så megaskufft når du får Brasil, og så kommer det keeper. Åh, ja, aldri sånn. Det er vår høyeste så langt, 89. Kan ikke klage. Uansett, aldri sånn. Den tar jeg. Det kan komme bra mer senere, og kan gi en liten hurra! Ikke så alt for mye, men litt. Jeg har grillet litt mange her nå. Jeg vet at Road to the Final er rett rundt hjørnet, så I'll be right back. Wow, people! Road to the Final er ute. Vi har kort som Kante. Vi har Mané. Vi har Dembele. Vi har mye annet bra om. Og vi skal få alt og alle i dagens video! Første mann ut, Kari og Knut, og vi får... Åh! Jeg sverger, det der er sånn... Brasil! Hvem er Brasil? Nei! Det er Neres, nei! Han er... Nei! Åh, det er den billigste! Åh, shit, ok. Vi får i hvert fall i første pakke der. Jeg vet ikke hvor sjeldent de greiene her er, men... Ok, Neres. Sikkert ok. 80k. Men da har vi allerede fått plenta inn en sånn inn i klubben. Det er pent. Selv om at det er mest sannsynlig vi skal selge den, det er sånn det går. Jeg har skammelig lyst på flere av de her, ok. Nei, ikke noe her. Ah, boards. Ah, det er drikkjørelig. Men, ok. Ja, vi får Lucas Moura. Jeg tror ikke han går for sånn absurde mengder spenn nå, men det er i hvert fall litt coins i banken. 20k, kanskje? Tottenham-syndromen fortsetter i hvert fall, det er helt sikkert og visst. Ny Pacolini, hva kan vi få i denne da? Ok, walkout, ja takk. Kommer han noe bra flagg? Ja, spansk, det er jo dødt uansett. Eller DG, nei, det blir ikke, det blir en Isco sikkert. Yes, det gjør det. Han har ikke UCL-kort. Døll walkout, vi beveger oss flittig videre, vi glemmer det. Ny pakke, kom an da, EA. Ja, det er inform, oi, det er walkout, kom an, gi meg noe bra. Vet ikke helt hvem som er i Team of the Week nå, det er ikke noe bra i hvert fall, eller? Jo, det er sykert! Han må ha vært litt. Men han har to stjerners weak foot, det er ikke så bra. Men uansett, det er steinbra walkout, hallo. Vet ikke om det er det beste vi har fått så langt, kanskje aldri sånn. Uansett, sykert. Takk. For det, jeg. Oi, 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 oi! Laporte ved siden av. Også ikke bare det, i blå. Nå er vi på en god rulle her.
Today is my day, you know. Come on, come on, come on. Inform walkout. Come on, gi meg noe bra. Hæ? Wow! Ah, ah, ah. Ah, det bra tid på det siste kortet i fjor, men jeg catchet ikke hvem det var med en gang. Ok, Kostic, nok en walkout, I guess. Nå begynner vi å få en god rekke med infoen her. Jeg har bare lyst på flere Road to the Final-kort, og ikke bare boards. Ok, gi meg noe bra i det minste. Tyskland, vi får høyre midtbane. Ok, en liten Gnabry. Hadde han bare hatt et spesialkort som representerte det han gjorde mot Tottenham i CL, så hadde det vært greit. Men 84 er ikke bra nok for meg. Backwatchen, den går sakte. Det bare boards igjen. Ok, hvem får vi da? Vi får engelsk, ok. Rebek, gi meg Walker, gi meg Walker. Eller Trent, ja. Jeg tror han har vært mye mindre enn Kyle, så det irriterer meg litt. Men vi får en av verdens beste høyrebekker. Dumt at han ikke har vært en dritt. Da har vi noen spesialpakker her. Jeg har vært litt hissig på avtrekkeren og tatt det før det har blitt sånn UCL-design og sånt. Men det ser veldig flott ut. Bra jobba, EA. Her, tommel opp. Gi meg noe tilbake, noe som det er UCL på fronten. Ikke sånn der. Det er boards. Ok, Cancelo. Fra en god høyrebekk til en annen. Han her har vært mer også, så... Takk, EA, I guess. Men det er ikke det jeg vil ha. Jeg vil ha walkouts, og jeg vil ha Road to the Final. Oi, ok, bra pakke da. Det skal sies Filip Andersson ved siden av. Ja, takk. Vært på en strak line av bare drit nå. Kan vi avslutte med stil? Boards i hvert fall. Skal bare se. Zlatan Ibrahimovic! It's Zlatan time. Bare kjempebad at det ikke ble Halloween-kort. Det er et veldig gøy kort som jeg har brukt litt. Trist at jeg ikke får. Ok, jeg kommer tilbake igjen senere. Venter til at jeg har fått litt mer spesialpakker og lignende. Så krysser jeg fingrene for at vi kan overgå det vi har fått så langt. Selv om det har vært en veldig god start. Howdy partners! Det er noen uker senere, og... Min november, den går strålende. Nei, men for å være helt ærlig så går det ræva. Men heldigvis går en annen ting meget bra. Og det er at det er fredag. Vi har gull 3 rewards. Vi har noen deilige pakker vi skal åpne. Og det er noen helt nye Road to the Final-korts. Blant annet Gareth Bale. Jeg har treffet kjempebra på den promoen her. Det er masse metakort, og det er strålende. Problemet er bare at de koster rimelig mye spent. Så jeg satser på å pakke dem i de pakkene som kommer nå. Som dere ser, gode gamle gull 3. Altså, det må jo bli mest ut av det her. To player picks, vi starter med bare ræl. Må vel bli Foster inni her. Nummer 2 kommer Messi. My heart, my soul. Antakeligvis min dårligste uke på verst enkelig vis. Fordi vi har faktisk en inform Messi der ute. Men vi har noen pakker, og har vi ikke det? Her har vi ikke noe... Oi, ok, vi får inform. Italiensk, ja, da er det han der interspilleren, da. For en han heter Barella, eller Barella, eller et eller annet. Yes, det er han. Ja, ok. 83 rangert, is a beginning. Neste pakke, den her tror jeg er ganske bra, egentlig. Oi, enda en inform. Ikke Barella denne gangen, kom an. Og Kroatia, å, det er han der venstre midtbanespilleren. Han har Orisic, et eller annet. Han! Har helt råe sett. Se på det kortet der, helt ærlig. 95 tempo, 88 shooting. Altså, det her er bedre enn å bære meg sitt kort med total in-game sets, og det sier sitt. Hvor mye er han gå for, da? Nesten 100k for han karen her. Ja, jeg tar det. Glatt ut, bush. Jeg skal ha gode Road to the Final kort, og jeg skal oppgradere laget mitt. Siste pakke fra rewards, det har vært helt ordreit rewards, vil jeg si. Her får vi walkout, ok, greit, kom an. Vi får tysk. Ok, Toni Kroos. Det er vel 88, tror jeg. For all del, ordreit spiller hele pakka. Du er egentlig screen. Jeg tenker alt for mye sånn. Ok, jeg må bare fokusere på det positive. Vi får Toni Kroos, walkout, hurra, happy days. Uansett, så tar jeg på meg headsetet, hopper inn i pakkenes verden, åpner noen greier, ser om vi kan få noe bra. Fordi jeg gir meg ikke, jeg vil ha enda mer Road to the Final Champions League card. Ok, den er sakte. Det er walkout, kom an, gi meg noe bra. Vi får tysk. SOM, ok, Royce. Åh, jeg savner de dagene da han var SA, sånn at vi visste om vi fikk dritt eller noe bra i bakken. Da har vi fått Müller igjen. Jeg fikk den på streamen den forrige i UCL. Da har vi to utgaver av Thomas Müller. Hurra! Nok en ny pakkolinje, liten 7,5k. Ok, den går sakte, men belgisk. Ok, hvem kan det være? Åh, er Lukaku, ja. Ja, jeg føler at jeg har fått han her litt for mange ganger, og... Han går fremdeles for ingenting. Ok, dropp de 7,5k-pakkene da. Gi meg noe bra i den her. Ok! Messi! Skottland? Hvem var det jeg har selvfitt med? Det er bra!
Ok, vi får en Andy Robertson. Det var sikkert rabba skotsk, men vi går for det. Ok, Andy, det er god innleggsfot på han karen der. Og jeg tror jeg har god pris på nå. Vamos! Jeg bruker da ikke backer i mitt lag, så vi driter i han. Vi shipper det ut. Sikkert gode 6-siffer av penger der, altså. Andy. 200k, yeah, that baby. Nå er vi on the rise again. Det er litt sånn opp og ned i denne videoen her. Opp og ned, rollercoaster. Ok, vi åpner flere av de her. De var gøye. Vi får enda en inform. Ok, greit, hva kan vi få her da? Ok, tysk. Ja, da må det være Herman the German da. Yes, da får vi ha både i rød og i grønn, holdt jeg på å si. Men det er ikke grønn, det er svart. En annen inform, notert, vi går videre. Kom an da, jeg trenger mer Road to the Final. Det der går sakte, men det er nok en gang ikke noe Road to the Final, eller... Oi, ok, De Jong kanskje? Ja, ok, den tar jeg. Jeg tror jeg går for sånn rundt 20-30k eller noe. Vet du hva, den er ikke dum. Er litt av Frenkie. Selv om at jeg klarer å bruke den, så er det flere som klarer å bruke den. Så derfor bare shipper jeg den ut på transfermarkedet. Enjoy! En saktegående flere her. Ja, ikke noen walkout. Hva kan vi få? Vi kan få... Oi, Bale! Nei. Åh, kleit. Han er road to the final. Den der glemmer vi. Den visker vi ut fra minnet vårt. Og så tenker vi at det sa Dulle aldri. Dulle sa aldri at det der var Bale. Fordi han vet at han er road to the final. Ok, nå har vi gjennom spesialpakkene. Men det er fremdeles noen sånne der 12,5k pakker ute i store. Så ja, vi hopper ut i det. Hva kan være det verste som kan skje? Det er en så stor pack-edikt, vet du. Det er det verste. Oi, det er blå! Oi, det er walk-out! Oi, det her kan være mye bra. Det kan være... Nei! Det er ikke Coutinho engang! Vi får det! Nei, det er en million! Altså, jeg kjenner ikke vi får Neymar og står der! Det er Neymar! Altså, det der er helt... Hinsides, jeg nekter å tro på sånne ting. Vet du hva? Ok, greit. Nei. Det der skjedde. Nei, det skjedde ikke. Jeg har Neymar i hovedlaget mitt. Det her er faktisk tradable. Altså, jeg har jo Neymar i hovedlaget mitt, og nå kan jeg bare shippe ut av den andre. Jeg kunne ikke fått det på et bedre tidspunkt. Å, herregud, hold meg. Det er så glatt det beste pullet jeg har fått på FIFA 20. Det er Barton. Jeg skulle ønske at jeg kunne ta armen deres nå, og bare putte den her, sånn at de kunne kjenne hvor fort det hjertet her dunker, for det her går unna. Tenk at vi slipper med skrekken, vi driter i Coutinho, få den vekk, og så får vi Neymar. Herregud, og jeg bare ser på alle de kortene som jeg kan få nå av Road to the Final. Altså, se på den pakka her. Det er bare non-rares ved siden av. 12,5k-pakke, folkens. 12,5k-pakke. Neymar, tradable. Ok, da tar jeg og lemper av gårde av Neymar her, altså. Han har gjort en god innsats for meg. Han har veldig, veldig solid historikk. Men jeg får sånn 300k-pån, så farvel. Sorry, brodda. Jeg må erstatte deg med en annen. Det er tvillingbroren din, bare at han er blå. Nei, nå vil jeg ikke avbryte. Nå vil jeg bare fortsette. Ok, vi tar noen sånne Timothy Weak-pakker. Jeg legner opp et par her nå, men vi kommer sikkert til å ta flere. Det kjenner jeg meg så godt, så gjør vi nok det. Åh, jeg må roe meg ned etter det der. Herregud, vi starter... Ja, vet du hva? Vi starter uten å walkout, og det går helt fint. Det går helt fint i Portugal. Nani? Ja, Nani. Jeg klarer ikke å slutte å le. Ok, denne her føler jeg sånn lys, så da tror jeg det er walkout. Riktig, jeg er glup. Vi får Danmark, ja, er det Kaspers... Nei, ja, vi får han... Nå står det stille her. Ja, han. Riktig. Thomas Delaney. Jeg fikk helt jernteppe der. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle si, men jeg vet jo godt hvem det her er. Kom an da, neste pakke. Jeg har mest lyst på en bappe nå for å fullføre den linken. Det er muligheter. Hva kan vi få? Vi kan få... Nei. Ok, greit. Verden er i balansen. Takkler jeg Fico. Å, herregud. Ok, jeg skal ærlig drømme at hjertet mitt gikk litt opp der, men nå kan jeg ikke få mer forhåpninger, for det går ikke an å få Messi samme pakkeåpning som UCL Neymar. Det er ikke mulig. Det er mye UCL Neymar her, men jeg fikk UCL Neymar, hvis dere ikke fikk det bedre. Men jeg tror at det blir siste, altså. Vi avslutter med walkout. Kom an da, give daddy dulle something. Ok, tysk, ja. Er det Herman igjen? Nei! Det er Belelabi. Det ble ikke dobbelt opp med Herman. Det er egentlig like greit, selv om at det her er ikke så veldig stor. Uansett, vi får en Belarabi. Fin avslutning. Fin avslutning. Ja, hva skal vi si om den pakkeåpningen, folkens? Den er godkjent. Altså, jeg får kanskje ikke top 100 og sånt, men gold 3, det lønte seg. Vi fikk bra rewards der med Oris, Kroos og sånt. Men det betyr jo ingenting når jeg får UCL Neymar senere og kan bare cashe ut Emil. Hallo. Nå skal jeg ta det litt rolig når det kommer til spendingen min, for nå har jeg splashet veldig mye cash. Jeg skal bare frotte i pengene mine. Jeg er søkkerik. Jeg tror jeg kan få et lag til sånn 5 mil nå.
Jeg vet ikke helt hva jeg skal investere i. Gjerne hjelp meg i kommentarfeltet. Si hva dere har fått. Har dere fått noe bra i pakken? Jeg har fått veldig mye bra. Jeg gleder meg til neste promo, for enn så lenge så går den packlocken der, så de griner altså. For et år vi har startet med når det kommer til FIFA 20. Takk for at dere har sett på. Mitt navn er Ardar Randulle. Så snakkes vi i en annen video en hel dag. Bye!